Ja, velkommen alle sammen til denne temavandringen her på Arkivet Freds- og menneskerettighetssenter I anledning frigjøringsmarkeringen. Det vi skal gjøre her I dag å ta dere med rundt til forskjellige steder her inne på arkivet I utstillingen og noen andre steder. Og tema 8. mai, maidagene. For ikke å si hele fredsvåren og fredssommeren 1945. Og jeg heter Thomas Hagen og historiker her ved arkivet. Og har med meg... Jeg heter Bjørn Tore Rosendal. Jeg forsker og faglig leder ved Norsk Senter for krigsseilerhistorie, som også holder til her på arkivet. Så det første vi gjør da å forlate dette gode været her ute, og gå inn ned I den mørke kjelleren, der vi har vår faste utstilling. Noen av dere har sikkert ikke besøkt arkivet tidligere. Vi står jo nå I et nybygg som fra 2018, på terskelen da til den gamle statsarkivbygningen, der Gestapo hadde sitt hovedkvarter under krigen I 3 år. Og det her vi har vår faste utstilling, som heter Brennpunkt arkivet, og vi skal starte med å gå inn I en av de delene som heter Handlingsrommet. Ja, vi befinner oss da I handlingsrommet I utstillingen, og helt kort da om det vi ser rundt oss her I dette rommet. Her handler det da om de valg som befolkningen I det okkuperte Norge sto overfor I de 5 okkupasjonsårene. Og det vi skal snakke litt om da et element på denne tidslinja som dere ser bak meg her. Og som da går fra 1940 til 1945. Og den tidslinjen handler da om Gestapos aksjoner mot norske motstandsgrupper. Så her har vi plukket ut noen av de største og viktigste aksjonene. Vi skal ikke snakke så mye om det. Det vi skal feste oppmerksomheten med nå, det 2 bilder som ikke har noen fremtredende plass, men som jo da helt naturlig markerer avslutningen på denne tidslinjen. Der kan vi si at det et nøyaktig sammenfall mellom opphøret av Gestapos virksomhet på Sørlandet og det vi markerer her I dag og skal snakke om, nemlig fredsdagene. For å se her, rett etter at vi da har informasjon om den siste store opprullingen av en motstandsgruppe på Sørlandet under krigen, som da var den sivile motstandsorganisasjonen, så ser vi et lite bilde her på sidefeltet på det siste panelet. Og det jo kanskje et av de mest ikoniske bildene fra mai 1945 I Kristiansand, kanskje på hele Sør-Norge, og som har vært brukt I en rekke ulike sammenhenger. Og et veldig interessant bilde også, fordi det leder da til å snakke om dette med 8. mai som en historisk dato og som symbol. Fordi veldig ofte når vi snakker om 8. mai, så det klart at vi snakker ikke egentlig bare om hva som skjedde på kalenderdagen 8. mai, men om hva som foregikk cirka 8. mai. 8. mai var en tirsdag. Mandag 7. mai var den dagen da de aller fleste I Norge mottok budskap om at krigen var slutt. Men den offisielle datoen for dette som markeres I dag da 8. mai, som da var tirsdag. Hele denne uka var jo da en sammenhengende feiring for de aller fleste, får vi si, av at krigen var slutt. Så det en rekke ulike tidspunkter i både denne uka som interessante, men ikke også det da at ikke veldig lenge etterpå så var det jo selveste nasjonaldagen. Og det at vi da får 17. mai så tett innpå, også gjorde jo at maidagen har blitt et begrep, og vi snakker jo ofte om fredsvåren, men så var det ikke helt slutt denne ene uka heller. Freden var et arbeid som tok tid, sånn at den strakk seg inn I sommeren og høsten. Og vi skal snakke om ulike elementer I dette, men I hvert fall, dette bildet da ikke fra 8. mai. Allerede kvelden I forveien, 7. mai, så hadde hjemmestyrkene kommet til arkivet og overtatt dette bygget. Det skal vi snakke mer om etterpå. Men det hjemmestyrkene forsto, det var at
dette måtte organiseres, og det måtte iscenesettes på en sånn måte at publikum, også hele befolkningen i Kristiansand, kan få lov å ta del da, i denne symboliske markeringen av at nå har freden kommet. Og da var det så, naturligvis ikke noe tilfeldig ved at arkivet var valgt som et av de stedene, nettopp fordi at det ble da symbol, ikke sant, på at man hadde seiret over nazismen, som Gestapo jo var et symbol på. Så det vi ser her, det foregikk torsdag 10. mai, og dette ble kunngjort, og det ble spredt via jungeltelegraf, muntlig, og det sto tjukt av mennesker nede på Vesterveien, og så på da, mens dette foregikk da, med musikk, og taler og sang. Men det aller mest sentrale i dette var jo denne veldig symboliske, altså inntoget på arkivet. Nå hadde hjemmestyrkene overtatt, og nazistene hadde vært kastet ut. Bak oss i utstillingen så ligger det litt spennende ting som forteller om de veldig sånne praktiske tingene som man måtte gi seg i kast med en gang freden kom. Og nå tar jeg opp to handsker her, fordi at jeg skal ta på en historisk gjenstand. Vi ser også at det ligger et handske, et symbol her i denne utstillingen, og det er fordi at på dette bakgrunnsbildet her, så var det en handskebutikk. Foran den handskebutikken så ser vi at det står en liten gruppe med mennesker, og hva er det de holder på med? De driver og bakser med et eller annet, og det de gjør, det er at de tar ut en blå blendingslyspære fra denne gattelykten. Det var det ikke lenger behov for, å blende lys, så over hele byen, og ikke bare her, men mange andre steder, så var det tid for å skifte ut disse lyspærene, og det var et arbeid som vi må tro da var forbundet med veldig stor glede. Ja, vi skal gå videre og gjøre tre små stopp til i noen andre steder av utstillingen. Og mens vi gjør det, så setter jeg på litt av bakgrunnsmusikken igjen. Ja, og da befinner vi oss i et annet sted i utstillingen. Her har vi stilt ut en gjenstand som også forteller mye om maidagene 1945, og om en viktig del av det også, som vi skal ta med oss. Norge hadde vært med i en verdenskrig, og her i Kristiansand, som veldig mange andre steder, så var det en spesiell gruppe tidligere fanger, som var en veldig viktig del av bybildet, kan vi si, og det var da de frigitte sovjetiske krigsfangene. Her på Sørlandet var det mange tusen sovjetiske krigsfanger, og her i Kristiansands område også. Og de ble jo befridd når freden kom, de også. Men de kunne jo ikke like gjerne bare spasere bort på jernbanestasjonen og kjøpe en billett og reise hjem. Dette måtte foregå i ordnede former. Så det tok litt tid før de forlot byen. Og før de gjorde det, så oppstod det gode relasjoner mellom da de sovjetiske fangene og lokalbefolkningen, slik de gjorde alle andre steder i Norge også. Og de deltok i feiringene, og mange steder så var de lokale feiringene av freden felles arrangementer, der de sovjetiske krigsfangene deltok med musikk. Mange av disse var fremragende musikanter, og det ble overrakt minnegaver, og det oppstod vennskapsbånd. Og denne utrolig flotte balalaikaen her, den ble da rett og slett overrakt fra en tillitsmann blant fangene til Kristiansand by 17. mai 1945. Så da holdt denne tillitspersonen en kort tale, hvor han da takket for, nå leser ikke jeg teksten her, men det står noe sånn som den felles kampen mot nazisme, og takket for det gode samarbeidet mellom da den norske lokalbefolkningen og de sovjetiske fangene. Og heldigvis så ble denne balalaikaen tatt godt vare på, og vi er så heldige at vi har den som en del av utstillingen i dag. En annen ting som jo er viktig å ta med, synes jeg, når vi snakker om fredsdagene, som vi skal høre, kanskje Bjørn Tore snakke mer om etterpå,
det jo at det var ikke sånn at alle deltok i feiringen akkurat på den 8. mai eller følte det samme. Så maidagene 1945 var jo et utrolig bredt spekter av ulike følelser. Det var sikkert noen som grudde seg, helt sikkert mange som grudde seg til 8. mai og ikke visste hva som da kom til å bli konsekvensene for dem. Og det jo også et viktig kapittel av dette. Vi skal gjøre et nytt stopp bak svingen inne i utstillingen her nå. Aller først, altså denne delen i utstillingen handler om hva som skjedde med arkivfagene fra de ble sendt videre. Mange av disse fagene de ble jo bare sendt videre til andre leirer og fengsler i Norge eller også i utlandet. Dette panelet her handler da om veien hjem, eller for fangene, hvordan de kom hjem. Men også mer overordnet da, hvordan troen på drømmen om en gang å komme hjem da, var en utrolig viktig drivkraft, må vi tro, for fangene. Og det var et spørsmål om liv og død. Ja, de fangene som, mange av de fangene som døde, de var døde naturligvis av mange forskjellige ting, mishandling og sult og sykdom, og noen ble jo drept. Men av de som overlevde, så er det veldig mange som har fortalt at mange også døde rett og slett fordi de ga opp. Så en utrolig viktig ting for fangene, det var jo å ha denne troen på at de en dag skulle komme hjem, og at det faktisk var noen som ga dem mot til å fortsette å overleve en utrolig hard fangetilværelse. Fangenskap er en veldig viktig erfaring for det norske samfunnet etter krigen, sånn at det å ta imot de tidligere fangene var en veldig viktig del av det som skjedde mai i dagene 1945. Og i veldig mange lokalsamfunn så var det kanskje høydepunktet, og en veldig viktig del også i disse minnemarkeringene og i freds markeringene i dette tidsrommet. Det var jo veldig ofte markeringer da som markerte at nå har den siste overlevende fangen kommet tilbake. Og dette tok jo lang tid, sånn at noen steder så var slike feiringer for hjemvendte krigsfanger for eksempel. Det var et uttrykk som man brukte. Noe som foregikk gjennom hele sommeren og et stykke ut på høsten. Her ser vi jo ulike bilder av det vi kunne kalle det da overgangen fra krig til fred. Her ser vi nettopp et bilde av en sovjetisk krigsfange. Og vi ser andre bilder av fanger som kommer tilbake fra fangenskap. Vi ser hvite busser som hentet ut mange av tysklandsfangene. Men her nede to bilder som også er veldig typiske for bilder fra private album, for eksempel fra fredsdagene 1945, og det er jo det som foregikk på togstasjoner. Fordi man visste jo at de som hadde overlevd fangenskap, de skulle komme tilbake. Så rundt omkring, altså på lokale togstasjoner, så sto jo folk opp, og de dag og natt, dager, uker i strekk, og ventet på å få sine tilbake. De visste jo ikke nøyaktig når de kunne vente sine kjære tilbake. Utrolig mange hjerteskjærende scener, naturligvis fantastisk overstrømmende glede når de ventet på å komme tilbake, og hjerteskjærende forferdelige scener og bunnløs sorg og fortvilelse knyttet til de mange som stod og ventet på noen som ikke kom tilbake fordi de ikke hadde fått beskjed om at de hadde dødd i fangenskap. Så var det jo noen som heller ikke overlevde veien hjem. Vi ser også et lite bilde her av en minne høytidlige som foregår i Kristiansand domkirke, hvor man da minnet i det tilfellet de som hadde omkommet fra Kristiansand i Vestfalen tragedien da i september 1944, hvor det var fanger på vei til Tyskland som druknet da dette skipet gikk på armen utenfor Sverige. Men vi må også snakke om det siste bildet nederst til høyre der, hvor vi ser da noen som gifter seg. Og det var i alle fall noe som også var typisk på sommeren 1945. Det var en ekteskapsboom. Det var mange som da ikke ville kaste bort flere dager av livet sitt
De ville liksom ta fatt på fremtiden med en gang. Og i dette tilfellet, Olav Rossland, han hadde vært forlovet med sin Ingeborg, og nå gjaldt det å gifte seg. Og disse fine serviettholderne, vil vi tro der, i tre her, de var noe som nettopp Olav da fikk mens han satt i Saksenhausen. Var en medfange som laget dette til ham, hvor det da står innskrevet navnet Olav på den ene og Ingeborg på den andre. Og for han må vi jo tro at det har vært utrolig betydningsfullt og i fangenskap da ser frem til akkurat denne dagen. Han var så heldig å få oppleve den, men så veldig mange andre. Han var merket for livet av dette og hørte til de mange fangene som ikke ble veldig gamle, men som døde som middelaldrende menn, preget av det som vi i dag kan kalle posttraumatisk stresssyndrom. Da skal vi fortsette gjennom utstillingen her, følge pilene på gulvet til enda en ny stasjon. Og her er det en film som veldig interessant, og som også er fra sene mai-dager, vil jeg tro, 1945. Stedet er Luftegården på Kristiansand kretsfengsel. Nå er rollen byttet om. Det er de tidligere gestapistene fra arkivet som er arrestert. Og mens de oppholder seg der, så er det da en fotograf som tar med kameraet sitt ned dit da for å få et glimt av dem. Her ser vi Rudolf Keiner, som var gestaposjefen i Kristiansand, her på arkivet. Flankert av to norske fangevoktere. De spørsmålene som vi stiller i utstillingen her er jo av typen hva er rettferdig straff for krigsforbrytelser? Handlinger begått i krig? Og hvordan skal vi sikre en varig og rettferdig fred? Det var en enorm interesse i lokalsamfunnet, ikke bare her, men over hele Norge, knyttet til akkurat dette. Avisene var fulle av stoff om gestapistene på arkivet. Når de ble tatt, noen de prøvde å gjemme seg, og det tok litt tid å få fatt i dem. Nå er alle tatt. Når kommer saken opp, joden kommer opp da og da, og fyldige rettsreferater fra forklaringer gitt, og når endelig dommen kom, og så videre. Så det var i det hele tatt en forståelse av at dersom disse fra arkivet, disse krigsforbryterne her, blir arrestert, de blir spilt for retten, så kan de gå videre. Så det var også en viktig del av fredsdagen 1945, at det også handlet om å forberede et rettsoppgjør. Og veldig mye av det arbeidet som hjemmestyrkene også gjorde, handlet jo nettopp om det, å sikre at man internerte personer som skulle etterforskes og siktes for landstrykk, hvis det var norske for krigsforbrytelser, hvis de var utenlandske statsborger. Da forlater vi utstillingen her nede, og så skal vi gå opp i resepsjonen og kikke på et veldig spesielt monter. Ja, da er vi tilbake i resepsjonen, som vi hastig gikk igjennom helt i begynnelsen av denne temavandringen i sted. Og her står vi da ved et vandremonter med spennende innhold. Om kvelden 7. mai så kom hjemmestyrkene til arkivet. Og en av de som var med på det, det var Gunvald Greivesland. Han var elektriker og hadde vært på jobboppdrag og var på vei hjem denne kvelden med hest og kjerre sammen med en arbeidskamerat. Så passerer han da Høye ved Mosby. Og der ser han at det flagges på full stang. Og ikke utenfor et hvilket som helst hus. Det var da der hvor Rolf Ellingsen bodde, eller hadde bodd. Rolf Ellingsen var en av Milorg-avsnittsjefene her på Sørlandet som faktisk greide å komme seg unna da Laudas organisasjon ble rullet opp i 42-43. Så han greide å komme seg over til Sverige. Og da skjønner de at her må noe ha skjedd. Så de har freden kommet allerede. Dette var et usedvanlig syn da. Så Gunvald, han skyndte seg hjem til Augland, og der kunne moren fortelle at noen hadde vært innom og gitt beskjed om at han hadde å innfinne seg på Augland jernbanestasjon, en lokal togstasjon,
samme eftermiddag. Nå skulle han I tjeneste for hjemmestyrkene. Så han visste på et eller annet tidspunkt, så skulle han trå inn der. Så han var da I Torridalsgjengen av hjemmestyrkene, som skulle settes inn for å sørge at overgangen fra krig til fred foregikk I sømmelige former. Og det var nok av oppgaver å ta fatt på, og denne gjengen fra Torridal var da rett og slett den første gjengen som kom til arkivet. Dette symbolet på den tyske okkupasjonen og på terrorveldet. Så det må ha vært fryktelig spesielt. Så de var fra Mosby, Stray og Augland, denne gjengen. Og Gunvald var da altså blant de første som satte sin fot inn på arkivbygget. De kom ikke inn her da. Nå står vi I nybygget. Men inn den gamle hovedinngangen, som vi skal se etterpå. Og de var jo utrolig spente. Hadde gestapister forskanset seg inne på arkivet? Bevepnet? Det kunne de ikke vite. Lå det miner? Det kunne være snubleblus. I det hele tatt, de ante ikke hva som ventet dem. Kanskje det var norske fanger som fremdeles var innesperret I en av cellene. Det var det ikke. Det som møtte dem var et kolossalt rot. Fordi her hadde da det tyske sikkerhetspolitiet sørget for å tilintetgjøre alt av arkivmateriale. Ingenting var igjen. Det de hadde gjort, de hadde palmet ting på gulvene I kontorene bortetter, og rett og slett laget åpent bål på gulvene. Så veldig spesielt må det ha vært. Gunvald, han var med ned I kjelleren, og alle I Kristiansand, kanskje til og med på Sørlandet, de hadde etter hvert hørt om hva som foregikk I kjelleren. Der ble personer forhørt, de ble mishandlet på det groveste. Der var det celler hvor det fortsatt lå igjen en del etterlatenskaper etter de som hadde holdt til her, og Gunvald plukket med seg noe av dette, tok vare på det. Det vi jo veldig glad for. Han tenkte at dette var suvenirer fra krigen, og han har hatt de liggende fremme på sitt arbeidsværelse I alle år siden, men for et par år siden så bestemte han seg for at det var på tide å gi det til arkivet. Det vi jo veldig glad for, så nå har vi det her. Og det vi ser da øverst der et par håndjern. Det står det tyske politi, står det på det, og så det da nederst der et gangjern eller transportjern som ble brukt da til typisk å frakte fanger fra kretsfengslet opp hit til arkivet når de skulle på forhør her. Dette jo ikke torturredskaper, det jo helt alminnelige gjenstander som har vært brukt av politi også I Norge før og etter krigen, men de har jo vært brukt I en helt spesiell kontekst, og det det som gjør de da så ufattelig verdifulle for oss. Så det jeg hadde tenkt at vi skulle gjøre nå var å by oss ut på den samme ferden som Gunvald Greimesland og de andre hjemmestyrkene gjorde allerede om kvelden, mandag 7. mai 1945, opp den trappa som vi allerede har sett på bildet av iscenesettelsen torsdag 10. mai. Og da skal du, Bjørn Tore, få lov å lede an herfra når vi går ut og til andre siden av bygget. Ja, da det bare å følge etter meg. Ja, denne trappa kjenner jeg sikkert igjen fra det bildet som da Thomas viste da arkivet ble inntatt 10. mai 1945. Nå skal vi gå inn denne trappa, som også da de fleste fangene ble ført inn da de ble arrestert under krigen. Da følger etter. Nå vi da inne I minnegangen, som da var hovedveien opp til hovedkvarteret for Gestapo under krigen. Dette jo nå da minnesmerket over de som satt I fangenskap fra Agderfylkene under 2. verdenskrig. Med navn alfabetisk på ca. 3500 personer. Nå skal vi gå inn I rommet siden her. Rom som en utstilling som heter Krigsseilere I en global krig og snakke litt nærmere om spesielt hvordan krigsseilere sjøfolkene opplevde freden. Denne utstillingen kombinerer spesielt to temaer.
Det ene handler om akkurat den koblingen mellom sjøfolkens historie og fangenskapet. Det som på en måte binder arkivet sammen med krigsherrehistorien, det historien om fangenskap. Og derfor har vi også løftet fram mange historier til sjøfolk som var i fangenskap. Som blant annet ser bildet her, og med kart som viser hvor de satt i fangenskap. Andre tema handler om familiene og kontakten med familie og forsøk på kontakt med familien hjemme. Veldig mange krigsherrer var familiefolk, som da i 40 plutselig mistet kontakten med de der hjemme. Og skal se nærmere på hvordan de kanskje opplevde det da å komme hjem igjen etterpå. Men først i 1945 så var jo sjøfolkene spredt rundt over hele verden. Vi kan se et sånt kart her som viser en sånn illustrasjon på hvor norske skip befant seg i 1940. Hvis vi tenker i norske skip i 1945, så kan man kanskje ta vekk en tredjedel av disse flaggene, men fortsatt som befant da skipen spredt ut hele verden. Og de kunne jo ikke bare reise hjem med en gang det ble fred 8. mai i Norge. For det første så fortsatte krigen i Asia. Den holdt på til midten av august. Men i tillegg så var det jo enda mer behov egentlig for skipstransport etter at krigen var ferdig. Og derfor så kunne ikke de fleste reise hjem. Mange måtte stå i opp til flere år ombord på skipen de var i. Jeg tenkte jeg skulle vise blant annet et sånn avisoppslag som vi da har i vår samling, hvor det da står mange sjøfolk hjem til våren for første gang siden freden. Og dette er da tatt fra 1947. Og det tror jeg kanskje mange overrasker over, at det var arbeidsplikt å seile. Den arbeidsplikten den varte helt fram til vinteren 1947. Og man skriver her at nå har det ca. 8600 kommet hjem. Så det betyr at det fortsatt mange tusen som er ute på havene, som enda ikke har kommet seg hjem. Man kan tenke seg hvordan det har vært når man hjemme har feiret freden, og man enda ikke får komme hjem til de man lengter etter. Vi har et bilde her borte som da på en måte illustrerer det med familien som da venter på de som kommer hjem. Dette er da et bilde fra Sandefjorden. Familie som da står og venter på dette hvalfabrikkskipet som da kommer seilende inn. Disse var så heldige at de kom hjem allerede sommeren 1945. Men her er det da en generasjon med barn og barnebarn og kone som da venter på sin mann som kommer hjem fra krigen. Vi har mange brev som ble sendt hjem under krigen, som smuglet inn via Sverige. Og det som da er felles for disse, som vi har gjengitt mange her, det er det at lengselen etter å komme hjem og savnet etter familien. Og Thomas nevnte denne gjettekonkurransen på Grini når krigen sluttet. Og det er også interessant å se på disse sjøfolk som da skriver hjem. Når var det de trodde krigen skulle bli over? Og de var nok dessverre, eller kanskje var det som måtte til, de var veldig optimistiske, heldigvis. Kanskje var det som på en måte fikk dem til å fortsette å seile. Her ser vi igjen som i 18. juni 1943 bekymrer seg for den vinteren som kommer. Men han skriver, det blir nok den siste også. Så kan de holde ut den, så er de jo hjulpet over denne krigen. Så det var forventning, tror jeg, blant veldig mange, at krigen
krig kan ikke ta så lang tid. Den må jo snart slutte. Så kanskje var det dere som gjorde det på en måte overlevde. Her en annen som skriver i 1942, vi skulle vært gilt og vært hjemme i julen. Og det var 1942, og når da krigen var ferdig, så tror jeg også kanskje enda sterkere behov for mange å komme hjem til jul. Og vi har et brev her fra som Nordskip har kommet fått, fra skipslederen Brøvik fra Farsund, som da ber Nordskip om sine sjøfolk som da har telegrafert at de er veldig, very anxious to be relieved to enable reach home before Christmas. Dette ble da sendt 3. desember 1945. Og sånn var det. Og når de da endelig kom hjem, så var jo denne feiringen som da pågikk i mai og kanskje i juni 1945, i hvert fall den store feiringen var over. Så veldig få sjøfolk opplevde det å være med på sånn storstilt feiring. Det var nok stor feiring i hjemmene, som endelig fikk hjem igjen sjøfolkene sine. Men de opplevde ikke det at samfunnet på en måte tok hjem sjøfolkene som helter, på en måte siden de anerkjente det at det var de som hadde gjort den viktigste innsatsen for at de allierte skulle vinne krigen. Jeg nevnte det med at det var sjøfolk som var i fangenskap, og som på en måte binder da krigsherrehistorien til arkivens historie. Og her har vi har en brevsamling som er veldig spesiell. Det er Lars Andersen Dahl Larsson. Han var ombord på en av Kvarstadskipene som da ble tatt da de prøvde å seile fra Göteborg og ut til alliert fart til Storbritannia. Han havnet da i fangenskap i Sonneburg, som er en av de verste tukthusene. Der kunne han ikke skrive brev. Han kunne skrive brev før han kom dit. Og når han var endelig på vei hjem med de hvite bussene, også kunne dra sammen med sin sønn, som også hadde havnet i fangenskap, en annen vei, så kunne han da begynne å skrive hjem igjen til kona si, Eleonore. Og det han da skriver her, er at 7. mai 1945, så skriver han: takk deg for din trofaste holdning i disse gang år, Bjartskip, på grunn av krigen. Gleder meg til å få noen gode sjøbad sammen med deg i løpet av sommeren, så skal jeg nok bli sprek igjen. Og den setningen der tenker jeg sier litt om kanskje at er det håpet kanskje som har holdt han livet, det å se fram til å ha sjøbad på Tromøya hvor det kom fra? Og når han da skriver også, så skal jeg nok bli sprek igjen, så sier det også om hvordan fangelivet har tatt på for helsa hans. Dette var 7. mai 1945, så husker jeg at det var 7. mai at arkivet ble inntatt av de første styrkene her på arkivet. Og 7. mai, det var også da den datoen hvor det siste norske skipet ble senket under krigen. Det var da Sneland, kan finne på krigsherreregisteret. Sneland 1. Og på krigsherreregisteret kan man da gå inn og lese sjøforklaringen da til skipet som senkes. Og altså kvelden 7. mai utenfor Skottland, så da senkes, mens egentlig freden er kommet og begynner å bli feiret rundt om hele Europa, så senkes det siste skipet, og 7 sjøfolk omkommer. Så da var egentlig krigen, etter det var krigen ferdig i Europa, men så fortsatte den da i Asia fram til 19. august. Ingen norske skip ble senket etter Sneland 7. mai. Men for sjøfolkene så fortsatte da plikten å seile helt frem til 9. 1947.
Ja, det beste stedet å avslutte en temavandring om fredsdagene 1945, det her, synes vi, i den gamle foredragssalen i Statsarkivet, hvor Gestapo hadde hatt sitt operasjonsrom. Her i dag så hedrer vi en av de to som døde som følge av tortur på arkivet, Paul Eiken, ved at dette rommet da bærer hans navn i dag, Paul Eiken. Og det som virkelig pryder det som en edelsten i samlingen vår, er dette fantastiske teppet bak oss, som billedkunstneren Else Marie Jacobsen laget for, rettere sagt, til stiftelsen Arkivet. Tre flotte arbeider fikk vi i 2001, da arkivet åpnet for publikum, og dette heter, rett og slett, Krig og fred. Og dette er jo, for å si det litt flåsatt, en slags tegneserie om nøkkelhendelser når det gjelder krigen i Sør-Norge, mettet med symboler, og her er det en tanke bak alt. Og Bjørn Tore, kan ikke du prøve å si noe om de symbolene som knytter seg til det siste feltet her, avdelingen som handler om avslutningen? Ja, det kan jeg godt. Det går jo en sånn glidende overgang da, fra det mørke, triste under krigen over i frigjøring. Her ser vi jo de hvite bussene, flaggene som kommer under 17. mai-feiringen, Kong Håkon som kjører i en åpen bil opp Karl Johan. Og så er det kanskje noen, og fredsstuen ikke minst, så lurer det kanskje noen på hvorfor det er rosa innimellom her. Og det var fordi at Else Marie Jacobsen, som da lagde dette teppet her, hun var russ dette året, og hun og de andre venninnene, de hadde jo farget kjolen sin rød. Men denne 17. mai så regnet det noe alldeles forferdelig. Og det som da skjedde med alle disse røde kjolene, når det regnet på dem, det var at det ble rosa. Og for henne så ble da rosa den fargen som da symboliserte for henne 17. mai 1945. Så jeg tror likevel, på tross av feiringen, eller på tross av regnet, ble en veldig, veldig fantastisk feiring som ingen glemte etterpå. Så er det likevel liksom verdt å da, alt det gleden som da kommer her, så har vi likevel valgt å avslutte her med disse korsene, og sitatet «Fridommen var dypt kjøpt», nettopp for å markere at selv om det var mye glede over friheten som var gjenvunnet, så var det samtidig mye sorg og savn med tanke på alt det vonde som hadde skjedd. Og det er det på en måte det teppet er også å få fram, både det gode og det vonde som skjedde på en veldig fin måte. Da tror jeg vi med det avslutter vår temavandring her på arkivet, og så er dere velkommen til å komme tilbake på arkivet når situasjonen tillater at vi kan ta imot besøkene igjen. Det håper vi kan skje snart. Jeg snakket om 17. mai 1945, og dette har jeg da funnet i den avissamlingen vår som vi har her på arkivet. Her står det at klokken 8 om morgenen så samlet da Kristiansand-studentene seg rundt minebøssen i Kristiansand, så den befinner seg fortsatt da nede ved gravene. Og her bekranset de da denne minebøssen for å hedre våre falne på sjøen. Jeg synes det er litt fint at også på 17. mai, festdagen 1945, så husket da studentene på krigsseilerne. Det er litt fint å huske på. Kanskje de kunne starte med den tradisjonen igjen? Ja, det er fint.